Hallo, välkommen till en ny episode av Kanske vi genomförar. Yeah man. I denna ukas dagens episode. Så du har på Tekken Force nu, du ska spela Tekken Ball. Ska jag spela Tekken Ball? Jag tror du ska spela Tekken Force, ja. För jag lurer mig på om du må slåss i Tekken Ball mode genom mot... Jeg vet ikke om det er sånn det funker en gang. Nei, nå er jeg veldig spent på hva du prøver å si. Fordi jeg så plutselig for meg at når du spiller single player på Tekken Ball, ja. Så er det som en arcade du går gjennom, og du spiller ball mot en bunch med karakterer. Ja. Og så unlocker du gone når du er ferdig. Med Tekken Ball mode? Ja. Kan ikke du google det mens jeg driver og fucker rundt med Jin i Tekken Force mode? Ja. Rundet du med Jin når vi spilte? Backstreet, nei. Det gjør ikke det. Jin er spilt jo så mye Jin, selv om han er dritkul. Han er jævlig kul. Og han har jævlig kule bukser da. Ja. Oi. Oi. Shit. Crow. Ok, la oss se. Så du får sekund og sånn når du dreper deg. Så det er det det betyr. Dette skjønte jeg heller ikke når du var liten. Hva er SSV, mamma? Mor mi bare, jeg vet ikke. Jeg prøver å lære norsk. Mamma, hva er KKK? Har noen som vil ha med en medlem? What? Det ble en banan jævlig fort. Ja, altså, jeg visste ikke hva sekund betydde det. Kuplus-klan! What? Den kom fra ingen steder, den. Jeg liker kylling. Ah, der kommer Falcon. Punch! Wow, jeg glemmer Punch. Hele tiden questen du ga meg. Ja. Og how to... Heave to. Life. Jeg har alt for... How to unlock gun. Hva er den beste telefonen du har hatt? Nå sånn. Nokia 3310, for den hadde Snake. Ja, ah, totally. Men det har Metal Gear også, da. Bam. Fem. Så du prøver å si at beste telefonen du har hatt er Metal Gear? Ja, det er det jeg prøver å si. I'm sorry. Cheats and codes. Ikke at det finnes ingen cheats and codes i Tekken 3. Er ikke det irriterende? Du prøver å finne... Og der er Chicken. Hva tror du jeg sa til den fyren? Kan du prøve å si kylling på den kuleste måten du lar? Ok. Oh, a chicken. Chicken. Og det er bare wow, din og fyren. Han kan få hva som helst til å... Og Paul er... motherfucking bossen, jo. Paul er bossen. Men jeg må ha liv. Seriøst, mann. Kan du gå til? Kan jeg? Det er det vanskeligste med hele spillet. Å drive og få tak i ting. Nei! Der var du! Nei, men jeg... Se da! Det er... Ja, tida gikk ut. Come on, man. Shit. Her ser du, første gang jeg skal spille, så går det til helvete opp forbi. Neida, det gikk ikke så dårlig da. Men seriøst, jeg synes jeg klarte meg ganske bra, jeg. Ja, her er det. For å unlocke gun, så må du slå... Du må spille Tekken Ball. Tekken Ball? Da går jeg tilbake med... Og det virker som om han skal dukke opp som den første motstanderen, til og med. Oh, ja. Så bare prøv å spille mot dataen. Jeg okay. Tror du har den etter at du har klart bare en runde. Hvis jeg klarer den på første forsøk. Der er han. Men det er bare hvis jeg klarer den på første forsøk? Eller han, nei, han dukker opp som første opponent. Okay. Men du må slå han. Og det er ganske vanskelig, det er kanskje det. Det er derfor... Jævlig bra, Gon. Gon, ballen er der. Oi, helt klart. Ja, Gon. Gon, prøv å følge med. Du og Gon, prøv å treffe ballen. Der, slå han en gang til, over han. Tinget med Gon er at... Gon, hva du driver med, mann? Er det Gon, eller? Oi! Han fikk det nå, ja. Han... Er du helt... Jeg klarte å toppe det. Jeg prøver å komme på en... En... Pønn med gun. Mm. Men jeg vet ikke om jeg klarer å... Toppe... Er du helt gun, eller? Tror du gun var med i Top Gun? Gun? Top Gun? Top Gun? Du må nesten editte inn fjeset hans over Tom Cruise sitt fjes nå. Ok, sånn. I Top Gun. Sånn. Boom, der er det.
her. Ja da! Yes! Og da har vi gone. Nå har vi gone. Har vi det? Sikker? Så nå har vi... Etter den! Det sånn dum han ser ut. Again. Eller nei, ja, fordi Tom Cruise ser ganske dum ut, eller ikke det? Se på det stygget. Neida. Right. Så nå, for å unlocke Dr. B, nå vi veldig nære på å gjennomføre her. Ja. Oh. For å unlocke Dr. B, ja. Så må du slå spillet i Mad Dog Crazy Mode. Men jeg lurer på om det går an å gjøre to player. Jeg er ikke sikker. Også kjent som Tekken Force. Tekken Force, ja. Men må du bare slå det en gang med en tilfellig karakter? For å være sikker, la oss prøve å velge karakterer vi ikke har rundet arcade med. Ja. Det er Gina var en av dem, da. Så hvis jeg trykker start nå... Nei, det går ikke. Okay. Nei, du må klare det. Du er on your own. Åh, shit. Den er utfyrende, ass. Den er utfyrende, men ok. Så... The Backstreets, Jin. Backstreets. Siste boss i dine delen av spillet er Backstreet Boys. Ja. Selv sagt. Fire stykker kjenner på deg samtidig og banker deg synkron. Likte du Backstreet Boys når du var mindre? Vet du hva? Nei. Ikke? Jeg digger dem. Jeg kan ikke huske en eneste Backstreet... Vet du hva? Det var litt douchey sagt, fordi at jeg vet ikke om jeg noen gang har hørt Backstreet Boys. Jeg har sikkert hørt det sånn på en film eller noe. Fordi så, jeg sier sånt hele tiden, jeg bare, hæ, jeg har aldri hørt den filmen da. Og så sier folk alltid, du har hørt den sangen, og jeg bare, jeg vet ikke hva sangen du... Så setter jeg den på, og jeg bare, ah, den har jeg hørt på en mål eller... I en heis eller et eller annet, i en film. I en heis. Så fordi... jeg har sikkert hørt Backstreet Boys. Ja, du har nok sannsynlig det. Og er det deg som har noe der... The one... Did not you... I feel fine. I wonder... Cause I do it my way. Tell me why. Tell me why. Den er kunde du. Tell me why. Jeg tror det er de som har den. Jeg tror part of Backstreet Boys now. Tell me why. Tell me why I'm part of Backstreet Boys now. Tell me. Oh shit, han har 10. Han har 10 over 10. Han er double timed. Og du clearer stagen. Klarer den så jævlig. Så hardt. Altså, jeg har aldri klart Backstreets så hardt før. Og jeg liker at etter at du er ute av Backstreets, så er du bare midt i Norken. Ja. Wow, holy shit, hva by er det jeg var i? By er det som grenser til Texas? Er det Texas City? Badlands. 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 Det er en plass i Wolf, faktisk. Badlands? Det er aldri til å glemme. Det høres veldig dårlig ut, eller altså, ondt. Ja, men Badlands er bare et ord, et engelsk ord for en plass som ser sånn ut. Og det var sånn Badlands også så ut. Og jeg også trodde alltid bare sånn, jeg tør ikke gå til Badlands, den plassen Nei. Høres beyond jævlig ut. Men det var bare det at det er sånn ørken med buske. Er det liksom sleng på et sted med ørken? Ikke sleng engang, det er bare navnet på, det er liksom ikke en ørken, fordi... Fordi hvis jeg sier ørken, da mener jeg sånn som Sahara, fyller sand og kaktuser og dritt. Men sånn stein og buske og rattlesnakes og shit. Så det er rett og slett sleng, eller det er et ord for ingenmannsland da? Ja, ja. Faktisk, ja, okay. Basically. Ja, okay. Da er jeg med. Så ganske kult navn. Ganske vi har fett. Ingen sånne ord nå. Ingenmannsland? Vi bor så fri ingenmannsland. Ja, jeg sa det samme to sekunder siden. Ingen. Men sant, det kunne hatt... Dårlige nyheter, plasten. Ja. Hva kunne du kalt det? Bad news, please. Og this place, none but bad news. Du får bare dårlige nyheter her. Hei, du vet bilen din. Faen, jeg hater deg i Badlands. Bad news land. Bad news land. Hver gang jeg er, så ringer noen meg. Hei, jeg har brent middagen. Jeg har brent middagen? Du, jeg har gode nyheter og dårlige nyheter. Jeg har brent middagen, og jeg lærer ikke, jeg har bare dårlige nyheter. Du er bad news land. Hvorfor henger du der? Herregud, så mange der da! Ja, nå var det ganske mye hawks der. Men jeg kommer jo ikke til å rekke det der. Bossen må komme nå, hvis ikke så har jeg ikke sjans. Ja, nå kommer han. Bra. 30 sekunder på Nina. Åh, god, også er det Nina. Nei, faen altså, hvis du... Nei, møkka di! Seriøst. Ikke. Don't...
Jeg klarte det. Oh my god. Ok. Ok, det der var jævlig nærmere. That was sick. Darkness. My old friend. Hello darkness, my old friend. Det er en låt du har kjent med. I've come to speak to you again. Oi. Men skal vi... men snakk om darkness. Skal vi fortsette med dine tingen i neste episode? Kanskje vi gjennomfører? Det synes jeg er en god idé. Ok, ha det. Takk for at dere så på. Fy faen, så jævlig fett. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Men visste du at jeg også er på Facebook? Jeg er også på tweets. Jeg er også på Instagram. Og så streamer jeg noen ganger på Twitch. Hvis du har lyst til å følge meg der også, gjør veldig gjerne det.